Ja, så da vi bare å komme litt videre her sånn. Jeg har lagt ut noen nye oppgaver nå, en par til fredag. Og så en opplegg med for neste uke. Så da går løpet videre her. Så vi skal se på i dag to nye tester. Det er to såkalte T-tester, hvor vi sammenligner to grupper. Så det er to varianter av dette her sånn, som vi skal se på. Ja, så bare sette oss inn i den terminologien som vi har etablert her sånn. Det er for testing så har vi null hypotese, alternativ hypotese. Og vi husker at det som var liksom gjør dette her mulig å gjennomføre, det at vi opererer med en testobservator. Så vi har et eller annet vi kan observere fra et utvalg som på en måte avslører en falsk eller en sann nullhypotese. Så vi har disse ordene her, forkastningsområde, kritiske verdier og så videre, signifikansnivå og sånt. Så sist gang så vi på to konkrete tester. Det var denne binomiske testen. Og en T-test for en enkelt forventningsverdi my. Så det vi gjør nå, det så går litt videre her, og så anvende det generelle liksom, maskineriet her på noen flere spesielle situasjoner. Så dette er kanskje litt tungt i starten, og så kommer du til å se at det liksom i stor grad så gjentar det seg hele tiden det samme opplegget med en testobservator og fordeling under nullhypotesen og sånt. Så det er veldig mye av det samme som går inn. Det er litt forskjellige formler hele tiden, men grunnprinsippen er de samme. Så det vi basically skal gjøre i dag, det å se på at vi har to grupper eller to populasjoner eller noe sånt. Og så vil vi sammenligne forventningsverdier for to sånne grupper. Og det eksempelet som vi skal følge her, det et som vi hadde i aller første forelesning. Det dette med disse to typene med Rimeca-butikker. Og driftsmargin i disse her sånne. Så dette her oppfatter vi som to utvalg av to typer butikker. Og så er man interessert i å se om den forventede driftsmargin faktisk er reelt forskjellig. Så da kan man ha mysi butikker her sånn, og maxi her. Og så har man da to utvalg. Det ene har 57 butikker, og det andre har 15. Og så observerer man forskjellige snitt her sånn. Skal vi se. Fire der, og hvis vi kaller det for y-strek, y-snitt her, 3,3. Og det store spørsmålet her er da, ok, vi observerer forskjellige gjennomsnitt i utvalgene her sånn, men er det grunn til å tro at de faktiske gjennomsnittene i liksom hele populasjonen er faktisk forskjellige. Så spørsmålet her blir sånn generelt, hvordan tester vi noe sånt som dette her? Hvis dette er en alternativ hypotese. Så vi bare holder det Rimeca-eksempelet i bakhodet. Vi skal komme tilbake til det etterpå.
Det er en veldig vanlig situasjon da, at vi i stedet for å bare teste noe utsagn om en parameter, så vil vi sammenligne parametere fra flere grupper eller populasjoner da. Det gjør man for eksempel hvis du tester effekt av medisiner, så har du veldig ofte en gruppe som er en kontrollgruppe og en gruppe som får medisinen. Disse kanskje får noe placebo eller noe sånt, disse får medisin. Og så vil du sammenligne forventningsverdi på, eller snittverdier av blodtrykk for eksempel, med og uten medisin. Dette eksempelet skal vi kikke litt nærmere på i forelesningen. Man kan teste om en type motivasjonsprogram for ansatte i bensinstasjoner, om det faktisk har noen effekt på lønnsomheten av driften. Så da kan du gjøre det på to måter som vi skal se. Enten så kan du ha en gruppe stasjoner hvor de ikke får opplæring, og en gruppe hvor de får opplæring. Så du skiller ut 20 stasjoner hvor de ikke får opplæring, og 10 hvor de får opplæring, og så sammenligner du snitt lønnsomhet på en eller annen måte mellom de to. Eller alternativet er å ta en gruppe av stasjoner, og så måler du lønnsomhet før programmet, og så gjennomfører du programmet, og så måler du lønnsomhet etterpå. Vi skal se i forelesningen, hvis vi kommer så langt, som jeg håper, at de to tingene er faktisk ganske forskjellige tilnærminger til det problemet her. Sånn. Men i begge tilfeller så er man ute etter å se om en påviselig effekt av motivasjonsprogrammet finnes. Det siste her er en slags spøk, men eller selve navnet der er fiktivt da, som man kan gjette seg til. Men faktisk så har man gjort utrolig mye forskning på dette her i Norge. Det er en av grunnene til at vi av og til vinner gull i OL og sånt. Det er forskning på skismøring, rett og slett. Så det er svære mange millioner prosjekter på NTNU og sånt, hvor man da tester forskjellige, det kan du tenke på som medisiner for skiene. Og man tester ski med og uten dette her, og med forskjellige sammensetninger og sånt noe. Så er det gjennomsnittlig bedre gli med eller uten et gitt stoff. Det er en sånn sammenligningstest. Så det vi ser på nå først, det er det vi kaller for uavhengige grupper. Vi sammenligner to grupper. Men de er på en måte uavhengige, sånn at her er noen som får medisin, og noen andre som ikke får medisin. Det kaller vi for uavhengige grupper. Så det er forskjellige objekter i de to gruppene. Den andre testen som vi skal se på, den heter, eller det som vi skal se på etterpå, det heter parede. Eller parede observasjoner eller noe sånt. Og det betyr at vi har samme objekter, altså samme pasienter for eksempel, som får, altså før og etter bruk av medisin. Så det er en ganske annerledes situasjon. Så det er samme objekter, for eksempel før og etter en behandling er veldig typisk. Så nå er det uavhengige grupper vi ser på. Så la oss se på det litt mer generelt. Vi kaller bare populasjonene for A og B. Og så har vi variabler som vi nå kaller for X og Y. Vi
de kunne egentlig bare, ja, de skal liksom måle samme størrelse da i de to populasjonene, så det kan være da for eksempel blodtrykk for en gruppe pasienter her og blodtrykk for en annen gruppe pasienter her. Så vi kaller dem bare X og Y for å holde det fra hverandre. Og så sier vi at ok, blodtrykket i denne gruppen, det har en forventningsverdi my X, og her har vi en forventningsverdi my Y, og vi har ikke kapasitet til å observere begge populasjonene fullt ut, så vi trenger utvalgsdata for å si noe om forskjellen på disse to her. Sånn. Så det kan være alternative hypoteser som sier my X forskjellig fra my Y, my X større enn my Y, og så videre. Men vi er nødt til å, siden vi snakker om testing, så ligger det i korten at vi skal se på små utvalg og så prøve å si noe fornuftig om disse påstandene her. Så bare, vi kan gjøre dette her ganske kontant. Det vi må se på, vi må jo observere et utvalg av størrelse nx herfra og et utvalg av størrelse ny herfra, og så må vi se på gjennomsnittlig x, gjennomsnittlig y, og vi kommer også til å måtte ta hensyn til variasjonen av dataene inne i hver gruppe. Så x-data kanskje ser sånn her ut, y-data sånn, og så får du et x-snitt der og et y-snitt der, og de vil stort sett alltid være forskjellige uansett om my x er lik my y eller ikke. Men spørsmålet er, er det en stor nok forskjell til å hevde eller påstå dette her med stor sikkerhet da? Og det er jo akkurat det samme type spørsmål som vi har stilt i alle disse testene. Vi har noen resultater fra et utvalg som kanskje peker litt i retning av at disse er forskjellige, men vi må måle dem på en bestemt måte for å si om det er signifikant eller ikke. Så hvis vi ser på blodtrykkseksempler sånn, så kan vi bare tenke oss et eksperiment her sånn, hvor du ser på pasienter med høyt blodtrykk. Begge gruppene er pasienter med høyt blodtrykk, og den ene gruppen får medisin, den andre får noe annet, placebo eller et eller annet. Og så observerer man da blodtrykk etter en viss tid, og så ser man om det har skjedd noe, eller om det er en forskjell på gruppene. Så hvis du vil dokumentere effekt av medisin på den måten her sånn, så må du statistisk sett bevise at forventet verdi i gruppe A er mindre enn forventet verdi i gruppe B. Så ditt gjennomsnittlige blodtrykk er lavere. Så dette er uavhengige grupper, det vil si at det er to ulike grupper av pasienter, hvor den ene får medisin, den andre får det ikke. Ja. Ja. Så la oss si at hypotesene ser ut som der oppe. Det er spesielt alternativhypotesen vi må se på. I det tilfellet så sier alternativet my x mindre enn my y. Ok, den sier at snittet i A-gruppen er lavere enn snittet i B-gruppen. Hva skal til for at vi tror på det ut fra data?
Ja, vi må I hvert fall observere et høyere snitt I utvalget fra B enn A-gruppen. Så vi må observere noe som ser litt sånn her ut. Så vi må observere dette. Og så spørsmålet igjen. Vi må ikke bare observere dette, men vi må ha en tilstrekkelig stor forskjell på de to. Og det med tilstrekkelig stor, det jo akkurat der hvor statistikken kommer inn I bildet. Det det vi ikke kan svare på med common sense, liksom. Så hvor mye forskjell må vi se før vi tror på alternativ hypotesen? Og som dere husker, så jo svaret på det spørsmålet også avhengig av signifikansnivå. Så hvis vi setter 0,05 som signifikansnivå, så krever vi en viss styrke av beviset. Hvis vi setter 0,01, så må vi ha enda litt sterkere bevis. Men svaret avhenger av det. Så... løsningen på alle sånne spørsmål som dette her I statistikk, det kommer via en testobservator. Og bare minne om hvordan det funker. Testobservator, den har en kjent fordeling. En kjent sannsynlighetsfordeling. Hvis H0 sann. Og det dette her som gjør det magisk egentlig. Så hvis H0 sann, så vet vi fordelingen til testobservatoren, og da vet vi hva slags verdier vi bør se når H0 sann. Og så sier vi, ok, hvis jeg ser noe som I for sterk kontrast til denne kjente fordelingen her sånn, så orker jeg ikke, eller da klarer jeg ikke lenger å tro på nullhypotesen. Så vi på en måte bruker den testobservatoren til å avsløre muligens at H0 galt. Og for å få til det så det et krav til, og det ganske enkelt. Den må være, skal vi si, beregnbar fra data. Det vil si, vi må kunne finne det vi kaller for en observert, hvis jeg kaller testobservatoren min for T, så må jeg kunne regne ut det jeg kaller den observerte verdien. Og den sammenligner jeg med denne fordelingen. Det akkurat det vi har gjort I alle tester vi har sett. Ja. Så da det å... Dette har selvfølgelig folk forsket litt på, og kommet frem til at en grei ting å se på I dette tilfellet sånn. Vi primært ute etter forskjellen på snittene, x-strek og y-strek. Og da tar vi differansen av de to. Over brøkstreken. Og så må vi se det I forhold til noen andre ting I dataene, kan vi si. Og de andre tingene, det blant annet variasjonen som måles med standardavvik. Og det utvalgsstørrelsene som spiller inn her sånn. Så vi kan si at svaret på dette spørsmålet her sånn, det avhenger av forskjellen på disse to, sammen med variasjon I dataene, utvalgsstørrelsen og til slutt signifikansnivå. Så det på en måte et litt komplisert spørsmål, men...
de tre første tingene, de inngår jo i denne formelen her sånn. Så den standard varianten av testobservatoren her, den ser ut som dette her. Litt hårette uttrykk, men enkelt å regne ut egentlig. Og dette tallet S her sånn, det er et slags vekta gjennomsnitt av de to standardavvikene i utvalgene her sånn. Så du kan tenke på det som gjennomsnittet av SX og SY, men man legger litt større vekt på et utvalg hvis det er flere observasjoner i det utvalget. Så ja, hvis vi sier S i A-en da, så er det kanskje vekta gjennomsnitt nesten av variansene i utvalgene. Så jeg gidder ikke å skrive opp den formelen igjen egentlig, for den står så fint der. Så du kan bare si at hvis, la oss si at NX som et eksempel da, hvis NX er 10, NY er 100, så du har et vesentlig større utvalg av B-data, eller Y-data, så sier vi at S i A-en, den er 9 ganger variansen i SX. Skal se, nå kommer jeg litt. Og så er den 99 ganger variansen til Y, og så delt på totale antallet her blir jo 110, og så minus 2, så delt på 108. Så det er noen sånne veldig tekniske grunner til at man trekker fra 1 her, og trekker fra 1 der, og trekker fra 2 der, men basically så er dette her likt 10 SX i A-en pluss 100 SY i A-en delt på 110, som er eksakt det vektede gjennomsnittet av de to variansene der. Så vi legger betydelig mer vekt på estimatet her fra den store gruppen. Og det er jo naturlig hvis dere tenker hardt på det. Uansett, dette er bare en formel. Den er grei å regne ut. Ta kvadratroten av dette og sette inn S her. Og da har vi noe som vi kan regne ut fra utvalget. Så det er helt klart beregnbart fra utvalget. Og kjent fordeling, den er ikke kjent for oss foreløpig, men den blir det om noen få minutter. Nemlig her. Så vi sier at H0 kan alltid ta formen at forventningsverdiene er like, det vil si ingen forskjell på gruppene. Og alternativet, det spiller ingen rolle her. Men hvis H0 er sann, så vil denne karen her sånn, den får en T-fordeling. Det er jo kjent sak for oss, T-fordelingen. Og da trenger vi bare å kjenne antall frihetsgrader. Og det er nettopp det som står i telleren på dette rare uttrykket her sånn. Så det er summen av utvalgsstørrelsen er minus 2. Det er en liten sånn reservasjon på toppen her oppe. Vi må enten ha store utvalg, at begge utvalgene er større enn 30. Da kan vi kjøre i vei med dette her helt blindt på en måte. Hvis vi har små utvalg, så må vi gjøre en tilleggsantakelse, nemlig at populasjonen er normale, som vi sier. Det betyr at de variablene vi ser på her sånn, i utgangspunktet, er i nærheten av normalfordeling. Så det er den standard reservasjonen som vi har for små utvalg. Og T-tester.
vi må kreve normale data. Så da har vi den der også. Vi har kjent fordeling hvis H0 er sant, altså en T-fordeling. Ok, skriver vi sånn. T-fordeling. Antall frihetsgrader er nx pluss ny minus 2. Det er bare et tall som vi kan regne ut. Dermed så blir alt som før. Så da har vi tre tilfeller. Det er enten en dobbeltsidig eller en tosidig alternativ. Så hvis dette er alternativet, så vi vil jo forkaste, eller vi vil se etter forskjeller. Ok, la oss si det sånn. I det tilfellet at du har en tosidig hypotese, så vil ulikhet begge veier mellom gjennomsnittene peke mot at H er sann. Så det betyr at enten T tilstrekkelig mindre enn 0, eller T tilstrekkelig større enn 0. Og tilstrekkelig større, det betyr da å se på en T alfa halve, ikke sant? Du tar utgangspunkt i T-fordeling, som gjelder når H0 er sann. Sånn. Og så sier vi, ok, hvis jeg observerer denne T-en utenfor, eller langt nok ut her, så vil jeg forkaste H0. Og langt nok ut, det er avhengig av signifikansnivå, og det blir altså T-alfa halv. Og minus T-alfa halv. I tilfelle 2 så sier alternativet at snittet for x, eller forventningen for x, er lavere enn forventningen for y. Da er det bare den type forskjell som vil peke mot HA. Og hva betyr x-strek mindre enn y-strek? Det betyr at t er negativ, så vi får typisk vi får forkastningsområdet helt på venstre side i dette bildet her. Og siste mulighet er at alternativet sier at my x er større enn my y. Da må vi se x-strek større enn my, eller x-strek større enn y-strek, og det tilsvarer t positiv, så vi må ha t over kritisk. Så dette her må vi da få skikk på, og når vi gjør det, eller når vi kommer hit, så er det bare å regne ut t-en og så konkludere. Så da tar vi denne Rimeka-eksempelet, og så ser hvordan dette ser ut i praksis. Her hadde vi ikke noen bestemte mistanke i utgangspunktet om den ene var bedre enn det andre, så vi tester da altså
på en tosidig alternativ hypotese. Og nivået er satt til 0,05. Så dataene som vi får ut her sånn fra utvalgene, det er summert med opp til x-5,4, y-3,3, standardavvik her, og utvalgsstørrelsene er ganske forskjellige, 57 og 15. Jeg tror vi kan legge merke til at det ene utvalget her er ganske lite, så vi må egentlig anta her nå at driftsmarginene stort sett er normalfordelte over butikkene. Så vi vil teste dette. Testobservatoren er da som definert ovenfor. Antall frihetsgrader, det er nx pluss ny minus 2, så det blir 70. Og da kan du gå i tabellen og finne for alfa 0,05 til alfa halve med 70 frihetsgrader. Det blir nok så nær 2 ved 1,99 her. Så her sitter en t-fordeling som gjelder når h0 er sann, og for å forkaste den så må vi observere. Da må vi observere t utenfor disse grensene her. Så hvis du klarer å komme hit, så er det ikke noe mer igjen egentlig enn å bare regne ut den observerte verdien og sammenligne med disse grensene. Det er litt jobb, akkurat fordi den formelen involverer både en kvadratrot her og noe som må forhåndsberegnes en s der sånn. Men det lar seg da gjøre i rimelig tid. Så den s-en den kommer ut på 2,26. Det er kvadratroten av dette styret her. Vi kjenner igjen utvalgsstørrelse minus 1 og standardavvik i a-en. Det er altså variansen til x-data og variansen til y-data. Og delt på nx pluss ny minus 2. Og så setter vi t-obs. Det blir da differansen i observerte snitt. 5,4 minus 3,3. Relativt til 2,26 ganger i roten her. Og kommer på 3,20. Her ute. Og da vet vi hva vi sier. Vi er utenfor, eller vi er inne i forkastningsområdet, som det heter, og forkaster H0. Ja. Så det ser ut til at de butikkene som var altså X-data, det var de små mysi-butikkene, gir signifikant høyere driftsmargin. Så det kan være en grunnlag da for å, hvis man skal, hvis dere husker settingen her, så var det jo snakk om å starte opp i Norge med Rimeka-butikker, og så vil man se om det var forskjell på lønnsomheten av de store eller de små butikkene, for å vite hva man skulle kanskje starte med. Og i så fall så blir det denne type butikk. Bare minne om dette her, det vi, så vidt jeg husker, det står i hvert fall her, så gjorde vi i notat 3, når vi holdt på med konfidensintervaller, så gjorde vi en alternativ måte å undersøke spørsmålet, er my x forskjellig fra my y på? Og det var ved å regne ut bare separate konfidensintervaller for de to forventningsverdiene, og da fant vi, så vidt jeg husker, her er x-strek, og her et eller annet sted var y-strek,
da fant vi konfidensintervaller som lå helt uten å overlappe. Og det betyr jo egentlig at vi tror at my y sannsynligvis her, og my x sannsynligvis her. Det vil si at de to like, virker veldig usannsynlig. Fordi det ikke noe overlapp mellom disse intervallene. Jep. Ja. Ja, vi tar dette her før vi tar pause. Vi skal gjøre så dette her jo hvordan man gjør det manuelt når man har data fra utvalget, det vil si standardavvik og gjennomsnitt og sånt. Men ofte så har man da data i Excel, man har to kolonner med data. Og så vil man sammenligne de med kanskje mer automatisk. Så da det litt forskjellige måter man kan gjøre det på i Excel. Den første liksom mer primitive måten, det jo bare å bruke Excel til å regne ut gjennomsnitt, standardavvik, regne ut den vektede variansen og sånt, og så gjøre det sånn halvmanuelt etter det. Så det kan man selvfølgelig gjøre, og det kanskje lurt å gjøre til å begynne med, inntil man blir trygg på automatikken, bare for å sjekke. Men jeg skal vise dere også en mer sånn helautomatisk versjon i Excel av denne testen. Så da ser vi på den her settingen hvor en bensinstasjonskjede, de har fått tilbud om et treningsprogram eller et opplæringsprogram i salg eller whatever, som påstås å gi mer lønnsomhet i driften. Da. Så de har lyst til å prøve ut dette her sånn. Det er et dyrt treningsprogram, så de har ikke lyst til å kjøre det fullt ut hvis ikke det viser resultater. Hvis ikke det viser overbevisende resultater. Så la oss si det kort at de ser på resultatmargin. Rett og slett for å kunne sammenligne store og mindre stasjoner, så ser du på fortjenesten relativt til omsetningen. Så det da i prosent. Så her bruker man uavhengige grupper nå først. Vi har et utvalg på 10 stasjoner hvor de får opptrening, og så er det 20 eller 25 hvor man ikke får opplæring. Så man observerer da for x og y med og uten opplæring, så måler man resultatmarginen, la oss si, i noen måneder etter dette. Jeg vil teste my x sånn her. Jeg har lyst til å se om dette programmet gir en forbedret forventet driftsmargin eller resultatmargin enn uten. Ja. Og så oppdaget jeg noe litt slemt her. Jeg ser at den utskriften som gjengitt i notatet her, den stemmer ikke helt med de dataene som i notat 5, hva heter filen? Ja, Excel-fil for notat 5. Så man får litt andre resultater faktisk når man kjører dette med den Excel-filen. Så jeg vet ikke helt hva som har skjedd her. At filen har forandret seg eller noe sånt. Men det ikke så kjempefarlig egentlig. Så
Så bara för att förklara det som står här då, så ska vi se hur vi genomför detta på. Så den testen vi kör, det är något som kallas för two sample, independent two sample och assuming equal variances. Så här får du massa data ut. Du får här är mina variabler x och y. Där är också två kolonner med data som du ska se. Och så har det räknat ut snitt för var varians, det är också sx och sy. Antal observationer, det var 10 och 25. Pooled variance, det är faktiskt en s i an här sån. Hypothesized mean difference 0, det betyder att vi antar att de är lika i utgångspunkten, det betyder att h0 säger att differensen är 0, det vill säga att de är lika. DF, antal frihetsgrader, det ska vara en x plus n y minus 2, så det blir 35 minus 2, det är 33. Och t-stat som står här, det är den observerade t-värden. Det är t-obs. I våra notater. Och t, jag ska bara se om det står här. Ja, det står här på nästa sida då. Lite vad som är vad i den utskriften här. Så det som står här, T critical one tail, det är förkastnings eller kritisk värde för ensidig testen. Och T critical two tail, det är förkastning, det är alltså T alfa hållet för den tvåsidiga varianten av testen. Så ja, vi tar bara kort för paus och ser på Excel hur det här ser ut. Så du sitter med Excel här sån. Här är datane. X 10 stationer med uppträning. Driftsmarginer är ganska variabla, men alla är positiva, men varierar från 1,50 upp till 5 cirka. Och i data är gruppen som inte fick träning. Och alternativ hypotesen är detta här sån, så vi vill se x-streck större än y-streck. Det vill säga t större än 0 och stor nog, det betyder egentligen t större än t alfa då med 33 frihetsgrader. Så då är vi inne i teorin igen, men bara för att förklara vad som kommer ut av Excel här sån. Och för att få till detta sån så måste vi gå till data här. Och ja, vad blev det av den där tillägget där då, tror jag, ska vi se. Alltså på data Excel. I fan data så ska det finnas något som heter dataanalyse på norsk säkert. Data analysis på engelsk. Och det är en så kallad add-in. Känner ni till detta? Jag gjorde nog med detta på förre föreläsning, men då gick det ganska fort. Så det ska normalt ligga tillgängligt här sån, men det är möjligt att vi måste aktivera det igen. Då måste vi in på options här sån. Och så på add-ins där. Och så kan du antagligen gå där.
Nei, du må ned her på Excel Add-ins, Manage Excel Add-ins og Go. Så må jeg aktivere den her. Jeg gjorde jo dette forrige uke, så jeg vet ikke hvorfor den har blitt slått av igjen, men la oss se. Så da får du opp et ekstra valg her sånn, og den inneholder du må på datafan her, og så har du dataanalyse da. Og den inneholder det meste av det som har vært noe av statistikkfunksjoner i Excel da. Så her nede ser du t-testene, og den vi skulle ha, det var den two sample assuming equal variance. Så da klikker du OK på den, og da må du velge data. Da kommer altså Excel til å ta disse rå dataene og kverne det sammen og skrive ut liksom ja, hovedingrediensene i dette her sånn. Selve konklusjonen må vi fortsatt trekke selv, det vil heldigvis ikke Excel gjøre. Så jeg klikker her på labels, det er fordi at jeg vil ha med variabelnavnet i toppen av hver kolonne sånn. Og så velger jeg variable 1 range som min første variabel, det er altså x. Ta med variabelnavnet der, for da kommer det med i utskriften. Velger sånn. Og så variable 2 range, det er den andre settet med data. Ta med navnet og alle tallene her sånn. Og så må jeg si at min antakelse er at differansen i utgangspunktet er 0, det vil si at snittene er like. Her finnes det en litt mer generell variant hvor jeg kunne si at differansen er et eller annet konkret, nemlig for eksempel jeg forventer at det skal være 10 i forskjell. Da kunne jeg sette 10 der og få testet med en nullhypotese som ser sånn her ut. Men det vanlige er at den er 0, det vil si at de er like. Så jeg setter 0 der. Hvor er 0? Her, ja. Og så kan jeg sette signifikansnivå, det bestemmer jo hvor de kritiske verdiene kommer. Så vi holder oss på 0,05. Og så bestemmer jeg hvor jeg vil ha output til slutt, så da bare setter jeg, her er det nok å bare klikke der, og så velge bare velge et sted her sånn, så kommer output, jeg tar det litt lenger ned der. Og så tror jeg det skulle gå bra å klikke OK. Da er dette den nye utskriften, vi ser at Excel tenker litt grann på det, og så kommer dette her. Første vi kan gjøre er å skru ned litt på desimalen her sånn, da går vi på home. Og så ja. Det blir litt sånn ruskete, det er noe av dette som er naturlig heltall, disse her for eksempel. Men vi kan ha det på den formen her sånn. Vi trenger ikke noe flere desimaler her. Nå ser du at det er litt ulikt fra det som står i notatet, men konklusjonen blir den samme. Så snittet på x-data, det er x-strek, det er 364, y-data 294. Variansene er her, antall observasjoner. S-en der, den bryr vi oss ikke om, den bare inngår i t-ops til slutt. Og T kritisk på one tail, det er den vi skal ha. Vi skal ha en ensidig hypotese. Og vi må bare passe på at det stemmer med x strek større enn y strek, som peker i retning av den, det er OK. Og så blir T kritisk 1,69. Og t-obs står som t-stat 1,27. Og da er bildet sånn her. Her er t-kritisk, t-alfa og t-obs
ligger her. Det vil si, vi beholder H0. Den er ikke i forkastningsområdet. Så det... Ja, det er på en måte sånn man gjør det ofte i praksis, hvor jeg har data i et statistikkprogram, og så har man en innebygd funksjon som gjør alle denne hårette regningen. Så vi må bare passe på lite grann at når vi tolker dette her til slutt, at vi har x-strek på riktig side av y-strek og så videre. Sånn for å sikre oss at vi får riktig konklusjon. Skal vi se, da er vi litt over time. La oss ta 12 minutter pause her nå. Møtes vi 10 på halv igjen der. Så skal vi se litt videre.